Hores. Lillestrøm 2, de kommer med følgende elver. Emil Ødegaard i Vold, Sivert Vesterlund, Marius Amundsen, Arne Holter og Erik Kjellberg. Her er de fire bak. Og her er det eneste kampen endte 1-1. Dramatikk ble det også i Helleskvalen, da ble det etter. Der er vi i gang. Vi startet med Julia Madsen, Lønnskog trener før kampen, og Lønnskog legger seg dypt og lar Lillestrøm trille. I det Torres setter presse, så er det skåret, finner Torres, det er offside. Lønnskog angriper umiddelbart, det er skåret med gjennombruddspasningen til Torres. Han synger den inn. Solberg! Å, det er en kjemperenning fra Emil Ødegaard. Og kampens første store mulighet. Og Solberg holder seg til hodet. Det er en sjanse som skal sitte fra Lønnskog-kapteinen. Nummer 3, Fabian Amini. Hun kommer til nummer 11, Filin Tungvær. Nei, det gjør han ikke. Fyller kontroll, Sandberg presses. Og så får Gran en touch på den, og nå viser Gran at han har fart. Kommer alene med Drevland, setter den under! Og det er en ledelse til Lillestrøm 2. Nydelig, kaldt og sikkert satt fra Tobias Gran, som endelig da har begynt å få skåringer for Lillestrøm. Spilte jo lenge uten å få noen ting som helst. Og endelig så er Vestfoldingen i gang med en fortid fra Rosenborg sitt andre lag. Og han noterer seg for Lillestrøm 2 sitt. Åsrud. Holter på bakse som har løpt seg fri rett i klypene til Drevland. Løpet var nydelig, passningen ikke så, avslutningen ikke topp klasse. Legger seg veldig behagelig til på tabellen. Sommerpausen som varer frem til begynnelsen av august. Den kommer på overlapp og lagt inn i boksen. Herman Lune Halvorsen kommer ikke på det. Men passningen fra Brennen er delikat. Det ble bare ikke noen kake i enden. Flere sjanser, men vi har bedre spillemessig kontroll. Vi kontrollerer Lønnskogene. Her kommer Torres, han er farlig. Den ligger hardt inn, skål! Ohoho, den der fortjener en bedre skjebne. Skålen på første stolpe, her flikker den. En meter til side for Ødegaard sin stolpe. Så mye balltap hos begge lags spillere. Skjønt med presisjonen. Brennen går på skuddet! Den så jeg nettet. Ballen flakker og har nesten retning mot lengste kryss. Men Brennen fikk ikke en fin scoring dag nummer to, foreløpig. Se sol til, Ole! Kjør! Den oppgaven veldig flott. Valheim på skuddhold går for oss og skuddet, og den kontrolleres til side fra Emil Ødegaard. Det er helt riktig av Kvalheim å forsøke seg der. Solberg forsøker å stusse det innkastet, mislykkes. Nydelig av Tom Aldrik på skuddhold. Dytter ballen videre til Bjørndalen, innover i banen. Skuddet i lengste! Nydelig skudd i lengste fra Christian Emil Bjørndalen. Han legger den på høyre foten, og køleren
forbi Emil Ødegaard som er sjanseløs. Og igjen så er det et svagt Lillestrøm-press som fører til en mulighet for Lørskog. Det er utligningen rett før vi skal inn i pausen. 3 minutter før, for å være eksakt, så responderer Lørenskog, og vi er like langt. Flikt igjen til Jatta. Vestlund over til Holter. Prøver han å legge igjen til Kristiansen, men blir upresist. Men da ser man litt av problemet til Lørenskog med en gang de vinner ball. Og så går det rett opp igjen. God mulighet. Det er et hardt innleggsforsøk fra Kristiansen. En liten retningsforandring, men midt i magen til Drevland i Lørenskog-buret. Lørenskog, hvem? Torres presise heading til skåren. Tilbake til Torres. Dette her er fint Lørenskog-spill. Så sniker den seg nesten inn. Fine detaljer mellom skåren og Alvaro Torres. Avslutningen fra Torres går litt til side for mål. Nydelig passning på Brennen. Rekker du den da, Brennen? Og så skal han stoppes på linja. Nei da! Den triller hele veien inn. Og Erik Brennen, han var helten på Åråsen i går. Han kan jagge bli helten her på Rolfsrud stadion for Lillestrøm 2. Lagets toppskårer, han leverer han når de trenger mål. Iskaldt satt. Den triller, og jeg trodde nesten at Vetterik skulle rekke den. Men så gjorde han ikke. Skål. Det er nesten så at innbytter Balsing klarer å styre den i nettet. Godt innlegg. Nå er vi da over 2,5 på overtid. Der er det over. Det ender med en 3-poeng til Lillestrøm. En fortjent 3-poeng i sånn. Pause. Vi ser en her lørdag 12. august klokken 15.00, hvor 17 er motstanderen. Ta turen innom Café Schleisberg, den holder åpen. Den Schleisberg holder til i hovedhuset. God tur hjem og takk for besøket. Og vi er tilbake med flere livesendte kamper.